Frøykirkene skulle ångan til haft boja etter en løren løyve fra landen til å slippe gifta. Sart du? Det somme ting som vi skulle skilja og vita hva det for ting. Landet gifter ångan. Det tvei såles når kom her til at de sier vi kan annan at det skal være vibei. Så kunne de få en tredje person, han skal ikke være pastor en gang. Han skal bare være en tryggvande med over som de løyta. Og han kan velsigna deg for Guds asjon ved bøn, legge hender av deg og velsigna deg og be god gjøre deg til løyt. Og så kunne 2 folk være vittner. Ikke endelig troi. Det kunne 2 og 3 til at han som vøyde kun, eller han som signa deg kun. Han sånn til han 3. Og så kunne tid skriva til egna sattmala. Så som tid vilja åra til sattmala med vi kvann annan. Og som tid bare skriver under, de som vittner her til steder, de tror falskene, de skriver også under. Vittner til at dette hendte du hese. Så gjør det 2 kopier, vi skriver under hatta og hetta. Anki stempel av nokens leie, anka signinger fra nokon reivrende borgarstjøra, som også vøyer så de myttar. Og det er ikke bruk for noen signing fra noen såkallet en prester som slett ikke til. Prester ikke til. God er anka prester i Nya Testamentet. Han hever hirar, han hever lokaler samkommer, og han hever eldstar. Anka prester. Altså, jeg legger ikke hvordan lange prester har funnest. Tar finnast ikke i Nya Testamentet. Sørste prestene god over haft, tar døy ut i Aralf Fjers. Og de sørste prestene som gjør det prestatjenest under gode, det var de som gjør det prestatjenest og dagen 4 Jesus døy av krossen. Så Jesus døy av krossen, så sørste prest og gjør sine tjenest. Det var han som offret seg sjølvan. Ta han så reiser opp, så fører han inn i det aller høyligste i himne, hvis han egna blå og helt det ut av sattmaløsene i himne, og så han ikke prester til. Han råkar prester ut av mån, han gonger i himne og gjør forbund for dere. Eller i himne og gonger i forbund for dere, skulle de si. Det er ikke bruk for noen borgarstjør eller noen prester å gifta dere. Finne nu det hva giftarmalig det er god som gjør 2 til 8. Så hvis de har funnet det at det skal være tilbake, så kunne du finne en brauer og 2 vittner, og de kunne skrive til egna sattmala, etter sattmala med lakken under gode. Hesen braueren signar okken og bier for okken, og bier godgjør okken til 8. Han gjør okken til 8, godgjør. Sagt du, hiren, pastoren, han kan bier godgjør til 8. Og det vil ha gjort til 8 hvis det 8. Hvis det har funnet på en annen og kjenner begge voisen til at vi vil gjøre til 8 under gode. Så tenker det ringer på, og det tenker mynd, og det allmann kun. Det blir ikke å sende en mynd til sosialen til noe som helst. Det legger det ut av Facebook. Og det er begge ringeren det allmänna teknium til at du gifter. Det til at hvis den mævren her, eller denne konan her, det ikke tøk. At det ringeren teknium til for i alle samfunnet at du bunden. Ikke leiser. Ok, det vil si gifter. Hvordan man gifter? Jo, man har gjort sattmala vi en person av hinn kinnen, ikke samme kinn. Du skal mæver færa fra fægir mæversynet og halda seg til konesynet. Ikke til sin reivare gemal. Nei, til konesynet. At det satans reivrande lauer til å finne, som tid av smuja dekon, de kunne stinka der oppe i reivna av dekon sjálfum. God røkno, skulle de sija. Vi kjenner ikke til satans lauer. Og hvis du vil være ordentlig godlig i hese enda tog, så boykotta du heila frette. Og
skulle nekka spurte, så sier du, landet er ikke verst av vøyakum. Landet som ikke vet hva tjonarband er, og bispor som ikke vet hva tjonarband er, han prøyser sammøraskapet, allmänt. Det kan alt sammen til å vente om innast lottast. Vi kjenner det slett ikke. Så er det godlig, hvis det signalerer til. Men de som ganger vidlett her og spiller vidt, her er bare blind og bort, ryggleis, høylaleis, og så videre. At du må en ærlig mening om at det her, just vel.